Dette skal være den siste episoden. Så da avslår vi til det. Men som sagt, kommenter hvis du vil ha med video av dette opplegget. Så kommer det til å komme fast. At jeg besøker forskjellige skauer og alt mulig. Og så kan det godt gjette på hvor jeg har vært og ikke vært. Ja, da er vi tilbake her sånn. Det var der borte jeg kom. Ja. Vi sier det. Vi håper på det beste. Jo, det er lilla det. Ja. Åh. Stemmer det. Da fortsetter vi. Ups. Holdt på å miste den dingsen. Ja. Ok. Ja, her sånn med vann og allting. Ja. Åh, jeg begynte å klø på hånda nå. Skal vi se. Ja. Oi. 2 minutter igjen. Så kommer denne på slakket. Håper jeg vil ha den tingene. Den gapahuk-sted-ting før denne saken slåttet. Ja, det er fint. Da kan vi avslutte der borte. I stedet. Jeg ser noe, jeg ser noe. Yay! Ok. Sånn. Ja. Da var vi tilbake. Følg, sett oss her da. Og slapp av litt. Ja. Mens jeg tar pause. Før vi fortsetter, så trykk like. Hvis du liker videoen. Og så skal jeg slappe av. Yes. Ha det godt, YouTube-fans. Myggen, styggen der. Ja. Hei, hei.